etter klokka halv ti. Ja, det veldig mange som har etterspurt Alexander Rybak på Facebook-siden vår. Han ute med ny plate, CD, på mandag. De har spilt No Boundaries, heter den. Det var det jeg lurte på. Hvorfor heter den No Boundaries? Fordi jeg har ikke lyst til å binde meg til en sjanger. Det jeg har rett og slett skjønt at jeg har et ansvar da, for mange unge, først og fremst, som interessert i musikk. Og jeg har faktisk noen så hengivne fans at de bare hører på meg, og ikke noe annet. Og det har jeg nesten dårlig samvittighet for, så da tenker jeg, ok, hvis man skal høre på Alexander Rybak, så skal man høre på all slags musikk. Du spilte for oss i stad OA. Ja, det jo ikke, altså, det jo ikke et godt eksempel. Det jo ikke så godt eksempel på allsidigheten på det albumet. Men kan du si litt om hva den handler om? Ja, altså det handler jo om mange forskjellige historier som jeg vil ikke akkurat si at de binder sammen, men det er veldig mange forskjellige typer uttrykk. Det en låt som veldig sånn punk-rock, og så det en låt som musical. Og da kan man jo spørre seg selv, ja, men ikke det bedre at du, Alexander, bare holder deg til en sjanger, og så får heller andre velge andre artister som du hører på andre sjangere, men det nettopp det at jeg vil at de som hører for eksempel rocklåta da, tenker at oi, det her var jo dritkult, men så dumt at han ikke har flere sånne på albumet, og så tenker jeg, ja, men da kan jeg også kjøpe Blink-182 og sånn, så jeg har lyst til å liksom spre kulturen. Det litt sånn kinderegg, ser du dette da? Litt, ja, det pluss at jeg har rett og slett lyst til å utvide folks smak, da. Mm. Hvordan har du jobbet frem med CD-en, Alexander? Det har jeg gjort ved å skrive. Ja. Skrive noe til deg. Jeg har slått meg til ro med en veldig, veldig god produsent i Malmø, som jeg sannsynligvis kommer til å bruke resten av livet mitt. Mm. Ja. Jeg bare lurte på, det forrige platte det fikk du veldig bra kritikker på omvendelser. Ja, ja. Visst forventningspress nå, når denne kommer ut. Forrige plate så prøvde jeg å være liksom flinkis og vise liksom den seriøse siden av meg og innfri hos kritikerne. Mens i år så kommer de nok til å bli bare forvirret, fordi det letteste å slakte jo en CD som ikke har en rød tråd. Mm. Og den her har absolutt ikke en rød tråd, bortsett fra stemmen min og fiolinen min. Men folk har vært til å like den. Vi skal få inn folk liker, nemlig Didrik Solitangen. Hei, Didrik! Og Peppa Nei, feil hånd, sånn. Ja, det er den. Ja, nei, den er litt skadet. Du, jeg tar tidlig på morgenen og greier. Ja, ja. Nå har du skikkelig forskningsdialekt, Didrik. Ja, jeg har med litt kjærlighet til dere. Å, så koselig. På pinne, altså. Ja, det var litt for ondt, da. Det kan vel være sånn på meg. Så hyggelig, hvordan kom du på det? Nei, du, så der... Det var bare sånn i forbifartet. Det var koselig. Jeg var i Sverige i går, skjønner du. Ah, ja. Hva gjorde du der? Nei, jeg var på sånn der songwriter camp. Ah, ja. Med masse låtskriver fra hele Norden og her fra USA. Ja. Så da skrev jeg litt sanger og lekte litt, så var det. Ja. Du sa vi måtte gi fire med den andre hånda. Fordi, og i Dagbladet har helt første siden av deg, Alexander, i Dagbladet i dag. Ja, det er stas. Ja, ikke sant? Hvor det sto at du ble skadet, det står over hele forsiden. Hva var det som egentlig skjedde? Det står i Dagbladet, da. Ja, da kan du si det her, da. Så slipper du å kjøpe Dagbladet. Oi, oi, oi. Jeg prøver å utkonkurrere Dagbladet, ja. Nei, det der var det at jeg slo. Men jeg slo jo ikke folk, det herregud, se på meg. Du var frustrert, ikke sant? Og så slo du i veggen, og da... Dårlig lyd. Jeg var der, det var veldig dårlig lyd. Jeg skjønner at han ble sur. Hvordan har det tiden etter Grand Prix-sirkuset vært? Du har jo vært oppe i de to... Sirkus? Det ikke sirkus. Nei, kaller du aldri sirkus. Nei, det jo ikke moro. Det sånne sånn elefanter som står på sånn i en ball, mens de har sånn snuten i været. Det det som er sirkus. Det er sirkus. Ja. Men jeg kaller det dog Grand Prix-sirkuset. Hvordan har tiden etterpå vært, Didrik? Det har vært veldig gøy, egentlig. Og det nå på en måte det alle minnene og alt som har skjedd begynner å ta form i huet da, på meg.
for at det vanskelig å på en måte tenke på det når man midt oppe. Ja, ikke sant? Veldig sånn at man får ikke med seg alt da. Så det veldig vanskelig å tenke på det der og da, men man får liksom litt sånn porsjonert det litt ut og fått med seg litt mer. Der har det ikke vært veldig flink at midt oppe I Grand Prix-ukene så har han jo vært sykt bra host. Han hadde masse å tenke på likevel, så tok han seg tid til å hilse på alle deltakerne og sånn. Ja, tok eksamen og litt sånn småplukke gjorde du også under forberedelsene. Ja, det var jo også, men etterpå også så var jeg jo da, for jeg, når jeg var ferdig så var det veldig sånn tom og veldig tomt. Ja. Altså man får den veldig sånn der, nå det ferdig liksom, og så tenker man at nå det tomt, men det jo faktisk da det starter. Så jeg kom tilbake på skolen og så fikk jeg da, hørte jeg, hva skjer på skolen da? Nei, på onsdag så får du en eksamensoppgave, så hvis du har lyst til å komme, så kan du gjøre det. Jeg bare, ja, shit. Så jeg kom på onsdag, fikk eksamensoppgave, og så var det da en dag forberedelsetid, og så på fredag så hadde vi eksamen. Så da satt jeg fra 9 til 4 og skrev eksamensoppgave. Ja, hvordan gikk det da? Ja, det vet jeg ikke da. Så jeg håper på at det gikk greit. Ikke for å dvele alt for mye, men jeg må bare spørre deg, Ulrik, hvis det, du sa etter Grand Prix-kvelden at du ikke var skuffet, men det sant? Jo, men altså, det på en måte flere måter å være skuffet på, da. Sånn at rent plasseringsmessig, så kan man si at, ok, det var, jeg ville jo, skulle ønske at det hadde kunnet gått litt bedre, selvfølgelig. Men jeg vil ikke si at man kan ikke kalle seg skuffet etter å ha fått være med på det jeg har fått vært med på. Så når det var når på en måte det var avsluttet og ferdig og jeg kom ut der og på en måte folk spurte hvor skuffet du nå? Det var sånn at jeg ikke så veldig skuffet faktisk for jeg har fått vært med på utrolig mye sånn at den plasseringen den ligger på en måte veldig vagt da. Det på en måte sånn det en vinner og så det de andre. Ja. Og det måten å spørre på også når journalister spør med et smil hvor skuffet du nå? Da tenker man å ha liksom med en genuint ung person å gjøre, men da må man ikke kunne svare. Det er mye å tenke på. Men dere to gutta boys, det står Kongelig Norske Marines Musikkorps står I bakgrunnen her, og det ikke helt uten grunn at begge dere to her, og at de straks skal gjøre seg klare for. Ja. Dere har et samarbeid, fortell. Det ikke lenge til konsertene våre. To konserter. To konserter. Ja. 24. og 25. Altså den neste torsdag fredag. Skien og Horten. Og nå har de pågått en stund I Horten. Ja. De konsertene har vært en årlig tradisjon der. Jeg tror vi har snakket om nesten 18 år. Nei. Og så det da første gang de arrangerer da i Skien. På stendeplassen. Og det jo da fyrverkerikonserter som blir kalt. Ja. Hvor det da avsluttes med fyrverkeri da. Dirigenten. Han dirigerer musikken, og så dirigerer han da fyrverkeri I tillegg. Så da det da noen som sitter i dette her og på en måte trykker på noen knapper mens da dirigenten kommer og slår takta. Så det blir litt musikk også da. Det blir litt musikk også, ja. Før dette her. Men da må jeg spørre dere to. Begge utdannet fra Barratue, det var jo du, Alexander, som introduserte med Didrik for det norske publikum nettopp via at du tok han med deg på NRK. Det fjernsynsprogram der. Det faktisk eksamenskonserten. Ja, men ja, ikke sant. Det ikke da hele den, men I hvert fall dere har jo godt kjenner dere hverandre, og hva syns dere om hverandre egentlig? Nei, nå kan jeg, altså... Nå synes jeg ikke noen... Nei, nå kjenner vi faktisk ikke hverandre like godt som for et år siden. Det har vært et stort hull. Ja, ja. Så, men jeg følte på meg da vi traff hverandre for en uke siden, eller sånn, at nå vi over det verste, liksom. Og nå det tid for vennskap igjen. Men så da, over det verste, så det som betyr... Nei, det betyr rett og slett. Det betyr rett og slett bare at vi har ikke tid til hverandre, da. Det har ikke vært rom for... Først har det vært Alexander, og så har det vært meg, så det har vært sånn... Over det verste kjøret. Ja. Over Grand Prix og alt det. Ja, så det det andre om, rett og slett. Så det ikke noe... Det har aldri vært noe uvenner med Alexander. Nei, altså, det dagen før det der oppslaget I avisene var at jeg var uvenner, så sa Didrik på scenen at han introduserte meg som den fyren som hjalp han med Grand Prix. Hvordan blir det å stå på scenen sammen nå? Gøy.
Ja, det blir det sikkert. vi får se hva vi skal synge da. Men vi har I hvert fall 3-4 sanger som vi har valgt hver, tror jeg. Og så får vi se om det blir noen bonus. Veldig kjapt, gutter. Dere skal gjøre dette, men blir det noen ferieplaner? Ja, men fyrverkerikonsertene, jeg ser på det som altså, å synge foran mange folk. Det ferie? Det jo en kul opplevelse. Ja, men ferie. Jeg snakker om ferie. Ja, men ikke snakk om det, da blir jeg så lærmere. Jeg skal på ferie. Ja, han skal på ferie. Jeg skal feriere masse. Ja. Nei, jeg har jo litt annen konserter nå, vi, blant annet med Kringkastingsorkester og sånt til mandag, og så VG-lista til fredag nå. Bortsett fra det så det da ut juni, og så skal vi prøve å få til litt ordentlig ferie på hytta I Bamble. På hytta I Bamble, det høres... Og der du invitert. Takk. Så flott å komme til ferie, Lille. Takk. Skal du spille for oss? Nå skal vi spille? Ja, sammen, og da det Torna Emma Snigkikk her. Torna sur igjen, så det bare gå bort her til Marine. Kan vi bare informere om at Venke skal gjøre ferdig jordbærkaka si? Vi har smugsmakt.